Kjære lytter, musiker eller orkester. Som dansk statsborger er jeg dypt berørt av situasjonen i Ukraina. Samtidig er jeg hjertelig imponert over deres mot, viljestyrke og evne til å stå imot angrepene utenfra. Jeg beklager mange ganger for denne teksten, som er oversatt og innlest av kunstig intelligens. Jeg er en dansk komponist og bor i den danske byen København. Jeg har skrevet en symfoni som hyller det ukrainske folket og deres imponerende vilje og styrke når de er i krig. Denne videoen forklarer mine tanker og mine kompositoriske valg. Symfonien er bygget rundt en del av den ukrainske nasjonalsangen. Temaet gjentas igjen og igjen i mange forskjellige utforminger. I det første eksempelet spilles temaet igjen og igjen i ulike stemmer i strykegruppen som symboliserer den uendelige troen på å fortsette å forsvare seg. I det andre eksempelet dukker temaet opp i mange ulike instrumenter for å understreke hvordan alle i Ukraina, uavhengig av alder og kjønn, kjemper den samme kampen. I denne seksjonen vises først ettertanke, etterfulgt av en dansende temapresentasjon som representerer deres evne til å leve videre og støtte hverandre til tross for det og ødeleggelse. Den snikende presentasjonen av fiendens melodi fører til det store sett, som virkelig viser deres ønske om å avskrekke, men også deres manglende evne til å vinne. Etter kaoset med de vedvarende fallende bombene står den ukrainske soldaten stolt tilbake og børster skitt av skuldrene. Den rytmiske delen, tatt vare på av slagverkgruppen, viser den ukrainske befolkningens uforlignelige evne til å støtte militærets innsats mot fienden. Den ettertenksomme delen med fløytesoloen viser smerten og ensomheten man føler når man mister en av sine nærmeste. Men denne delen avsluttes igjen med den ukrainske stoltheten og folkets evne til å reise seg til tross for de store menneskelige kostnadene. Resten av symfonien er utvidede gjentakelser av de tidligere temaene. I denne delen kommer fiendens tema nærmere, men beseires igjen og igjen av den ukrainske stoltheten og styrken for til slutt å beseire fienden helt. Det store orkesterstykket representerer en viktig avgjørende kamp. Deretter fordrives fiendens melodi med det urokkelige ukrainske temaet. Til slutt står det ukrainske temaet alene igjen, som symbol på fred og harmoni.
Verkets elementer skal vise at krig aldri er løsningen på en konflikt, og at det alltid er de med det reneste hjertet som står igjen som vinnere. Verket er skrevet for det ukrainske folk, men også for alle andre i verden, for å minne hverandre om at dialog er den eneste riktige veien. Mitt håp og ønske er at orkestret rundt om i verden vil ha lys til å spille musikken og bringe budskapet om fred til alle hjørner. Takk for at du tittet innom. De hjerteligste hilsener fra Mats Paksberg.